Det blir spennende. For nå står jeg utenfor her, og vi skal hente beachflagg, klubbflagg, til Sylfe til Konoklubb. Nå går vi inn. Vi har bestilt her. Hei! Skriting. Oi, her er de. Hvor lett og greit. Se her, folkens. Nei, men nå blir det enkelt å holde stand. Nå blir det gøy å kjøre. Dette gleder vi oss til. Først og fremst til grillen chill. Oi, tusen takk skal du ha. Så dette her er å anbefale. To om gangen, altså. Det var det du sa. Ja. Det var smart. Mm-hmm. Hvorfor er det så smart at vi har to, søster? Det er fordi da har du en ekstra hvis det er hver av din skutter. Ja, det er en god grunn, ja. Og så har du to hvis du har en inngang du ønsker å markere, sant? Det blir veldig smart. Og her går det faktisk an å få mye mer, ser dere, folkens. Dette bør vi gjøre litt mer ut av. Nå skal jeg åpne denne her, og så skal dere få se hvordan vår nye klubbflagg faktisk ser ut. Se hvor gøy! Ha i nydelig stoff. Og flott knallgul farge, og selvfølgelig som seg hør og bør, oppå ytterste tupp så har vi vår egen logo. Dette var jammen gøy. Og dette skal brukes nå for første gang på Grill & Chill. Og vi takker igjen Chill Display for veldig god service.